Jenny, denne gangen her, så har jeg en veldig god forføring. Vær så snakker med, jeg orker ikke. Men Jenny... Det en frikvill enn dere. Jo, jeg... Du lovte meg at vi skulle gjøre noe koselig sammen, så kommer du her en time for sent. Se på deg, du helt skitten. Oi. Yes, det var jo ikke bare bare. Nei, hva det du gidder å bruke ting på? Hva det du holder på med? Så, du vet jo det. Det jo... Nei! Drepe drager og redde unge prinsesser. Sagning 1. Jeg heter Martin Sofidal og regissøren for Benjamin Falk og Dødsdolken. Filmen en typisk skattejakt-eventyrfilm, og filmen handler om Benjamin. Benjamin en veldig ivrig og kanskje overentusiastisk fyr, som ofte lar lidenskapen styre veien. Han nekter nok å legge fra seg hans store barndomsdrøm, som det å bli skattejeger. Det begynner jo også hans kjæreste Jenny å kjenne på. Jeg orker ikke flere historier om at du har vært på fantastiske eventyr som endte i ingenting. Ja, det har vært. Det har vært en del uflaks. Men du har ikke funnet noen ting som har vært noe som helst. Nei. Eller, nei. Jenny en veldig ambisiøs karrierekvinne og har mye, mye press på jobben. Du gjør det så utrolig bra nå. Bare pass på at han ikke holder deg tilbake. Jenny begynner å bli temmelig lei hele greia. Ja, men de damene, de skjønner ikke greia. Vi har en passion, ikke sant? Og den passion som en sånn indre bikkje. Han begynner å tvile på seg selv. Tvile på sine egne evner til det å være en skattejeger. Og da han endelig får en liten ledetråd til en skatt på Mallorca, så får han et valg om å enten nå, så går jeg, jeg satser alt for å finne denne skatten, eller så bare legger jeg alt vekk. Jeg har bestilt to billetter til Mallorca. Vi reiser på torsdag. Benjamin Falk takes us from Oslo to the beautiful Mallorca in Spain, and we get to explore a lot of the hidden truths behind Mallorca. It's going to be a wild ride. Jeg tenker på det som liksom norske Indiana Jones. For meg så dette hovedsakelig en historie om en person som gjør alt han kan for å få lidenskapen sin til å skinne frem. Og så synes jeg også at det en film om å prøve å forstå den andre i et forhold. Forholdet på en måte på vei et sted som ikke så sunt for dem. Men når de da drar på skattejakt sammen, så kan de jo skje ting. Vi har veldig lyst til å fullføre denne filmen og få den så bra som overhodet mulig. Så om du har lyst til å hjelpe en gjeng med veldig dedikerte filmskapere, så skal vi virkelig gjøre alt vi kan for å lage den mest underholdende filmen vi kan, som du kan glede deg over når den til slutt kommer ut. Den bikkja må ut og luftes, så den liksom ikke driter innvendig i deg. Det ikke noe gøy.